Til en kjempe kinaputt.
Men så sa det bare putt. Hoffolkene samlet til sankthansfeiring. Det er lys og fest i tryggheten inni tør gå ut i den mørke.
uhyggelig i skogen, men de vil gjerne se ut gjennom vinduet. Det er nemlig spennende der ute på sankthansaften. Naturen blir levende, og kanskje kan hoffolkene få et glimt av noen farlige troll. De prøver å fjerne det med hendene, men nå henger det fast i og ned fra fingrene deres. Dansestillinger. Heksene overtar dansegulvet. For en liten stake stund, fortryllelsen er kortvarig når folk begynner å danse. Blir heksene igjen forvandlet til trær og busker. Hoffolkene og heksene veksler på å danse hele natten. Men når musikken slutter er natten forbi. Og heksene forsvinner tilbake til skogen. De vil jo ikke bli stående som forheksede trær til neste sankthansaften. Thank you.
Det ser ut som en snekk, kan det være?